Takk for invitasjonen. Mitt navn Jens Christian Smeby, professor ved Senter for profesjonsstudier ved Høgskolen i Oslo. Og jeg har ledet prosjektet som er finansiert av Utdanning 2020, kvalifisering for profesjonskarrierer, hvor også ordstyreren var en del av prosjektgruppa. Vårt utgangspunkt var på mange måter endringene de siste 30-40 årene. Det har foregått det vi kaller en akademisering av praktiske yrker. Det har vært en rekke reformer, statlige utdanningsreformer, som har hatt store konsekvenser for de korte profesjonsutdanningene. Vi hadde Ottesen-komiteen, høyskolereformen, felles lov for universitets- og høyskoler, felles stillingsstruktur, og så videre. Noen har hevdet at Norge i dag har den mest forskningsorienterte høyskolesektoren i Europa. All utdanning, all høyere utdanning skal være forskningsbasert. Alle de korte profesjonsutdanningene finnes i dag ved både universiteter og høyskoler. Hvilke konsekvenser har dette hatt for utdanningen man driver? Sentrale signaler, både fra NOKUT, departementet og så videre, er at disse utdanningene må bli bedre. Du har mer teori, mer forskningsbasis og mer evidens. Men samtidig må de bli mer relevante, mer praktiske og mer profesjonsorienterte. Dette kan høres som et paradoks, samtidig så er det vel noe av kjennetegnet ved disse utdanningene. Vi har også lagt vekt på at dette er et stort eksperiment som på ingen måte er forskningsbasert. Vi sier ikke at denne utviklingen nødvendigvis går i feil retning, men vi vet ikke så mye om det. Det er to perspektiver på denne utviklingen. Ene kan man kalle det at dette er et profesjonaliseringsprosjekt. At teoretisk kunnskap er blitt mer og mer viktig i disse yrkene. Økt kompleksitet og behov for avansert kunnskap. Krav til, og at nettopp at det er en krav til den kunnskapsbaserte yrkesutøvelsen, til å vurdere kunnskap og kunne begrunne avgjørelser og praksis overfor andre yrkesutøvere og en stadig mer opplyst allmennhet. Samtidig har vi ikke minst de siste årene hatt en debatt om den akademiseringen av praktiske yrker. Forskningsdrift gir er jo noe som preger utdanningsinstitusjonene, som er både at det på en måte gir status både for ansatte og institusjoner. Og debatten det siste året med diplomadesis, mastersyke, og at teori går på bekostning av mer praktiske ferdigheter og så videre. At dette er to litt ulike perspektiver. Vi vet lite, men vi vet litt. Prosjektet hadde tre hovedproblemstillinger. Rekruttering og frafall i utdanningen til profesjonelle karrierer. Hvordan utdanningene bidrar til å kvalifisere til profesjonelt arbeid, og hvordan disse samspiller. Vi fokuserte på fire grupper. Allmennlærere, førskolelærere, sykepleiere og sosialarbeidere. Og prosjektet gikk over 4,5 år, og vi var ferdig nå i sommer. I det jeg snakker nå, så fokuserer jeg på det andre delspørsmålet, hvordan man fokuserer til profesjonelt arbeid. Vårt utgangspunkt er at profesjonsutdanningene er en spesiell type utdanning. Det skal både gi et kunnskapsgrunnlag, det skal bidra til å utvikle ferdigheter, og det skal også utvikle den etiske vurderingsevnen og dømmekraft. Man kan jo si at dette gjelder alle typer yrker, men det er spesielt viktig i profesjonsutdanningene, hvor det er nettopp samspillet mellom disse tre elementene som, som,
som kriteriet for om man en om utdanningen virker og man en dyktig profesjonsutøver. Man kan være dyktig fysiker ut fra bare kunnskapsgrunnlaget, men det hjelper ikke å bare kunne ting i teorien for å være en god sykepleier eller lærer. Og når man det som skjer når man kan si at i en lærlingmodell eller en opplæringsmodell som ligger nær praksisfeltet, så vil disse kunnskapselementene naturlig knyttes sammen gjennom den praktiske yrkesutøvelsen. Men når man flytter utdanningene inn i høyere utdanning, så skjer det uunngåelig en fragmentering hvor ferdigheter, kunnskap og dømmekraft blir litt sånn ulike moduler i kursen, foregår enten inne i høyskoleutdanningen eller i praksisfeltet, og også kunnskapsfeltet har en tendens til å bli delt opp i moduler hvor studentene har problemer med å se sammenhengene. En ting vi har, et spørsmål vi stilte i hvilken grad er et hovedproblem at man ser på kunnskapen forskjellig i praksisopplæringen og inne på universitet eller høyskole. Dette et eksempel på hvordan vi har operasjonalisert det. Vi har spurt de som faglærere inne på utdanningene og de som har ansvar for studentene i praksisopplæringen, hvordan vurderer de verdien av teoretisk kunnskap for praktisk profesjonsutdanning. Og som dere ser der, så det svært liten forskjell mellom disse her, innenfor både lærerutdanningen, sosialt arbeid og sykepleie. Vi ser en liten forskjell innenfor sykepleie, det tror vi har en sammenheng med den diskusjonen om hva som sykepleieteori, som har ridd sykepleieutdanningen gjennom mange flere tiår. Så vi ser, det virker jo ikke som hovedproblemet eller i hvert fall det vi finner, at kunnskapssynet virker ikke så dramatisk forskjellig innenfor for de to læringsarenaene. Forholdet mellom teori og praksis er jo en klassisk og gammel utfordring. Det vi har lagt vekt på at det en tendens til at man ser dette som et enten eller, at mer kunnskap, mer teori fører til mindre praktisk kompetanse. Våre argumenter og våre funn viser at dette ikke nødvendigvis motsetninger, det kommer an på. Det kommer an på kunnskapsgrunnlaget, og det kommer an på hvordan man organiserer praksisopplæringen. Kunnskapsgrunnlaget som formidles i profesjonsutdanningene mangfoldig og ofte fragmentert. Det som binder dem sammen relevansen for praktisk yrkesutøvelse. Og der ligger også utfordringen, hvordan skape disse meningsfulle sammenhengene. Studentene ikke måtte ha med seg kunnskap og erfaring når de kommer inn i utdanning. Der ligger den utfordring. Utdanning og praksisfelt foregår innenfor ulike arenaer, hvordan få studentene til å erfare sammenhenger der, og ikke minst da, hvordan få til sammenhengen mellom utdanning og arbeid. For å oppsummere noe av våre studier, så har jeg trukket fram denne modellen. Vi har jobbet mye med begrepet koherens, som også et sentralt tema i neste presentasjon. Og vi har understreket at når vi snakker om koherens, så dreier det seg ikke om at det man lærer i teoriundervisning og det i praksis nødvendigvis må være identisk, men og lærerne kan gjerne ha, og praksisveilederne kan gjerne ha god forståelse av hvordan dette her henger, at dette her helt sentralt og har viktige linker, men den helt sentrale utfordringen i hvilken grad studentene evner å se disse sammenhengene. Og når man snakker om utdanningskvalitet, så klart at på en måte kan man si at relevans jo en helt sentral del av kvaliteten, men vi tror det viktig å understreke at
at dette her også må behandles som en egen dimensjon. I disse studiene har vi for eksempel sett på de to vanlige indikatorene på studiekvalitet, som fremmer læringsutbytte, altså kvaliteten ved studiet, og studentenes innsats. Vi finner også at de har betydning for studentenes læringsutbytte. Men vi finner også da, som denne modellen prøver å vise, at i hvilken grad studentene erfarer at praksisopplæringen har bidratt til å integrere det man også lærer inne på universitetet eller høyskolen, og i hvilken grad undervisning bidrar til å knytte linker tilbake til utdanning har en helt sentral betydning, både for studentenes tilegnet av teoretisk kunnskap og for deres tilegnelse av praktiske ferdigheter. Et annet sentralt begrep i vårt prosjekt har vært læringsbaner, og med det mener vi at nyutdannede er ikke ferdig kvalifisert. Studentene har med seg ting fra før de begynner i utdanningen, de lærer ting gjennom utdanningen, og de fortsetter kvalifiseringen ut i yrkeslivet. Tiden renner her, men det som denne illustrerer er at studentene innenfor alle de fire gruppene erfarer at det de lærer de første årene i arbeidslivet er av helt sentral betydning, og kanskje vel så stor betydning i hvert fall i forhold til hvordan de selv opplever det, som det de lærte på høyskolen. Og vi finner også at hvor mye du opplever at du lærer på høyskolen har betydning for hvor mye du lærer senere. Så til slutt noen få ord om forskningsbasert utdanning, som da har vært det som virkelig har slått inn i disse utdanningene. Og vi har vært opptatt at når vi har undersøkt dette her, så har vi sett at dette er veldig stor grad et honnørord. Det er veldig få som er mot det, men det legges veldig mye forskjellig i det, både blant lærere og blant studentene. Samtidig så vet vi at det er ingen entydig og klar sammenheng mellom kvalitet på undervisning og kvalitet på den forskningen som produseres. Og vi har vært opptatt av at det vi også ser i den internasjonale forskningslitteraturen, at disse profesjonsstudentene, de skal ikke først og fremst lære å bli forskere, de skal lære seg kunnskapsbasert praksis, og da må man kanskje tenke i litt andre måter enn den klassiske måten man har tenkt på universitetene. Nettopp det at man viktig er at de skal søke relevant og anerkjent kunnskap, ha en kritisk holdning til kunnskap, og vi ser at innen for eksempel sykepleie, dette arbeidet de har med kunnskapsbasert praksis, det er selvfølgelig mye man kunne sagt om det, men i hvert fall at det kan være en modell for hvordan man kan implementere det på en mer måte som harmonerer med nettopp det å arbeide kunnskapsbasert. Så er et lite paradoks. Vi har også spurt studentene, som jeg sa, at alle synes at forskningsbasert utdanning er flott og bra. Når vi spør dem hva ønsker de mer av, og hva ønsker de mindre av, så ser vi at forsknings- og utviklingsarbeid er absolutt ikke på noen måte det de ønsker mer av. Men til tross for at disse utdanningene til dels har, for eksempel sykepleie, har halvparten av praksis, så ønsker de like mye mer av det. Så her ligger det noen spørsmål og utfordringer som jeg synes det kan være interessant å gå videre med. Så til slutt, noen utfordringer og spørsmål. Jeg tror på en måte sentral utfordring ligger i at man fremdeles bruker så mye av den der gamle forelesningsformen. Innledningsvis i dag var det snakk at man ikke bare brukte det digitale, men her bruker man altså i veldig stor grad en undervisningsform som ble utviklet før boktrykkerkunsten, at man ikke utnytter de mulighetene som nå ligger. Og det finnes etter hvert, vi har hatt noe samarbeid blant meg, noen dansker som snakker om det tredje læringsrommet, nye læringsrom for å skape samspill mellom
samme teori og praksis. Og den modellen jeg viste, men nettopp den der få til sammenhenger, den jeg helt overbevist om, og det krever nye måter å tenke utdanning på. Men dette jo også spørsmål om lærerkompetanse og forskningsvirksomheten. Forskningen skal selvfølgelig bidra til, disse utdanningene skal bidra til utvikling kunnskapsgrunnlaget, men det vi har sett virkelig en mangel på, det en forskning som bidrar til å utvikle forskning, utdanningsvirksomheten videre, slik at forskningsbasert utdanning også kan ha en betydning i at utdanningsvirksomheten, man driver en utdanningsvirksomhet som forskningsbasert. Takk.